da bare pakker vi oss sammen bak, ikke sant? Så går vi først. Det blir som sånn New Orleans begravelse. Ja. Og så går vi et eller annet slags kløver her. Det er ikke en helt vanlig pressekonferanse når Gothminister skal være med i Melodi Grand Prix. Bandet er opptatt av å lage show og bruke mange effekter for å nå målet. For det første tror jeg at det er viktig å leke litt. Altså, livet er ganske kort, og hvis man ikke tar seg tid til å leke, så blir livet enda kortere. Jeg tror vel Arne Næss senior sa det veldig korrekt, at man må leke og man må dypdykke inn i ting man interesserer seg for, ellers så går livet veldig fort forbi, og det har han helt rett i. En sånn linse og blod og sånne ting, har du det her også? Alle jenter spør etter blod, hva er det mye av? Ja, men dere hadde så mye blod før. Dere er ganske kine på det blodgreiene. Jeg har da innebygd røykmaskin inne i frakken. Det er mange som lurer på hvordan røyken kommer fra. Vi kan jo avsløre litt. Det er altså, den sitter bakpå. På det viset her. Bakpå ryggen sånn, og går ut i armene. Så har man da en liten røykmaskin som er så stor som det her, med batteri. Og da er det tar litt tid, og så har man da, ja. Og det er jo kanskje den effekten vi har fått mest oppmerksomhet på i Grand Prix, at det faktisk ryker av meg. Og det er ingen som skjønner hvor det kommer fra, for den sitter bak på ryggen. Så folk begynner å se opp i ærmene her, og så ser de at det ikke er noe, så strekker de seg tilbake og shit. Men det er du som styrer den? Jeg styrer den med en remote-kontroll, så den ser sånn ut da. Sånn, så den ligger inne i handsken min. Det betyr at jeg kan bare egentlig trykke sånn, og så kommer det røyk ut da. Alt dette her er laget i USA, fordi i Norge så er det ikke så mye sånn å få tak i. Så du kan si at vi har, dette er laget av et stort firma i USA som også lager ting til CSI, for eksempel TV-serien CSI. Du er ikke redd for at mange som sitter og ser på det her på lørdag blir litt skremt? Jeg tror ikke så mange blir skremt av det her, men jeg håper at de kan le litt med oss og ha det moro. Vi var jo på et lokalt arrangement i går, og da spurte hun vertinnen som intervjuet om ikke barna ble redde. Og da sto det en liten gutt ved siden av meg og sa at barna, de blir ikke redde. De skjønner dette her, det er de voksne i så fall som blir redde. Så jeg tror ikke så mange blir redde, men jeg håper at de synes det er like gøy som oss.